waits for no man, and I ain't got time to shake your hand. Get that style check, put it in pockets like a sack. Hallo homies, godt å se dere. Og jeg fløtt i fekt om dagen. Fordi YouTube-kanalen min har vært hacka. Og alle videoer slettet. Jeg egentlig jævlig sur om dagen for det. Det litt leit egentlig. Det var mange minner og skating og sånn noob greier før, som var litt artig å se på. Men det borte. Så fuck dem som gjort det. Og jeg tror jeg skal fortsette, jeg har egentlig lyst til å slutte mye ut og høre det skjedde, men jeg tror jeg bare fortsetter som vanlig, og så driter vi i det. Det ble også bare dritt som var på første video. Men i dag så skal vi laste ned Cam Studio, og det er det vi programmet jeg bruker til å rekorde skjermen min med. Så jeg får opp i flådet hva som skjer på skjermen. Jeg laster ned et annet program nå som heter Ring eller noe, det er det her liksom. Det er fullloadet som tror jeg. Jeg ser det fort nå når jeg vender i videoen. Og det første jeg skal gjøre er å tenke på linken i beskrivelsen. Kommer hit. The download now. For 5 sekunder. Det er faktisk gratis nå, står jeg. Completely free. Det er fra camstudio.org, så det er jo originalsiden. Da venter vi på. Er vi ferdig? Ja. Og kjør. Jeg er jævlig hos og sånn. Jeg er litt forkjølet nå, så jeg hoster her nå, så får jeg bare unnskylde meg. Jeg har ikke sett filmen. Får trykk next, og så det går godt. Lage dette skapet-icon. Og install. Og så for å få full HD, så liksom når du begynner å recorde og sånn. Så må du laste ned codec, det er her, plussløs codec, det er altså full HD. Trenger ikke å launche nå, jeg tror vi skal installere den codecen først. Du kan download nå på codecen også, den andre linken. Så da begynner den å laste ned automatisk etter 5 sekunder. Vi klipper på ja når det popper sånn admin-greier. Styr på ODEC 1 kommer frem. Next. Except women. Så står det at Cam Studio ODEC has been already installed på computer. Det er altså før jeg installerte det før. Så da bare trykker du next, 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 og så install. Finish på liten. Så går dere inn på Cam Studio 2.7. Det er 2.7 versjon, jeg vet ikke om det er noe høyere versjon nå. Der var det en, så hvis det kom sånn der config-fil, så gjør ikke det nå. Jeg har ikke noe å si i det hele tatt, ja. Og da går du på video-opten, så du må liksom sette opp settings der før det begynner. Her er kompressoren, og da skal vi trykke på Cam Studio, lossless code 1.5. Det er også full HD, det må du trykke på. Så drar du den til 100, trykker på Configure. Så står det at 9 er best compression. Så klikker du deg opp til 9. Trykker på OK. Ja, du trenger ikke gjøre noe med her eller noen ting, bare trykker på OK. Hvis du skal recorde lyden som default, så står det på Do Not Record Audio. Da kan du veie om du skal ha recorde audio fra mikrofon og speaker. Da trykker jeg på mikrofon, for jeg bruker mikrofon nå. Da skal den komme opp. Ja, da trykker jeg på audio options. Audio options på mikrofon hvis du trykker på det. Da trykker du på extern eller intern. Da trykker du på OK. Så trykker du der for å begynne å starte og recorde. Det var det. Åh, shit! Hold on, Nicky. Hold on, good. Hold on, Nicky. Åh, shit! Hvis du likte videoen, så trykker du på liker. Og hvis du synes det var dumt at jeg mistet alle videoene mine, så får jeg kommentere noen positive frem og sånn. Og så snakkes vi. Subscribe.